Velkommen til denne andakten, som er en fortsettelse av andakten fra forrige søndag. Vi skal sammen lese det samme evangeliet som vi da leste fra Lukas kapittel 8. Men da han gikk av sted, trengte folkemengden seg inn på ham. Og det var en kvinne som hadde, hatt blødninger i 12 år. Hun hadde brukt til leger alt det hun skulle leve av, men kunne ikke bli helbredet av noen. Hun kom nå bakfra og rørte ved minnedusken på kappen hans, og straks stanset blødningen. Og Jesus sa, «Hvem var det som rørte ved meg?» Men da alle nektet, sa Peter og de som var med ham, «Mester, folkemengden trykker og trenger det jo.» Men Jesus sa, «Noen rørte ved meg, for jeg kjente at en kraft gikk ut fra meg.» Da nå kvinnen så at det ikke var skjult, kom hun skjelvende fram. Hun falt ned for ham, og mens alle hørte på, fortalte hun hvorfor hun hadde rørt ved ham, og hvordan hun straks var blitt helbredet. Han sa da til henne, «Datter, din tro har frelst deg. Gå bort i fred.» Jesus, han befinner seg midt i folkemengden, sånn som han så ofte gjorde da han var på sine reiser. Og folket, de skubber og de presser på Jesus fra alle kanter. Men midt i denne folkemengden så er det altså en kvinne som kommer bakfra og som rekker ut handa si for om bare å få røre ved kanten av kappa til Jesus. Det var ingen som lagde merke til det i folkemengden. Bare én som visste det. Og det var Jesus. Det var jo mange som trengte seg på Jesus den dagen. Men kvinna, hun trengte seg på Jesus i tru. For det som hun hadde sett og hørt om Jesus, det hadde skapt en tru i hjertet hennes. Et håp som førte henne til Jesus. Og den berøringen, den kjente Jesus, og undret det skjedde. Du skal også få lov til å trenge deg på Jesus. Og sånn som jeg talte om forrige søndag, så skal du få lov å komme til Jesus med all din smerte. Alle dine bekymringer og sykdom, sorg og angst, håpløshet, selvforakt og også de sår som livet har påført deg. Det skal du få lov til å trenge deg på Jesus med. Et troens blikk på Jesus, det er nok. I andakten i dag så vil jeg særlig stanse for den byrden som ingen ser, og som du kanskje også mer eller mindre er oppmerksom på, men som Jesus ser. Og det er syndebyrden. Kvinna som vi leste om i denne teksten, hun lei av en kronisk blødning, sannsynligvis menstruasjonsblødninger. Og det gjorde at hun ble rituell uren, og skilte henne da sosialt fra andre mennesker. Synda, den setter også et skille, men det skille, det går mellom Gud og deg. I profeten Jesaja kapittel 59, så sier profetene på denne måten, «Deres misgjerninger skiller mellom dere og deres Gud.» Dette skillet, det oppstod den dagen da Eva og Adam falt i synd. Og de ble utvist fra hagen, og Gud satte bevokta engler der for å beskytte veien tilbake til livets tre. Dette var nødvendig, for Gud, han er en hellig Gud, og han tåler ikke synd. Men Gud er både hellig, og han er kjærlig. Og midt i sin hellighet og vrede over synda, så sender han sin sønn i kjærlighet til den falne verden. Bibelen forteller oss at Jesus, han ble et menneske som oss, men uten å synde. Og derfor så kan han ha medfølelse med oss i vår skrøpelighet. Men enda større, han tok på seg skylda for all de syndene som menneskene har gjort. Og ikke bare det, men han tok også straffa.
Og nå skal vi gå til en tekst fra Kolosserbrevet, det første kapitlet. For det var Guds vilje å la hele sin fylde ta bolig i ham, altså i bolig i Jesus. Og ved ham forlike alle ting med seg selv, da han gjorde fred ved blodet på hans kors. Ved ham, enten det er de som er på jorden, eller de som er i himlene. Også dere som før var fremmede og fiender av sinnelag i deres onde gjerninger, har Gud nå forlikt med seg selv ved hans kjøds legeme ved døden, for å stille dere fram hellige og ulastelige og ustraffelige for sitt åsyn. Om dere bare blir ved i troen, grunnfestet og faste, og ikke lar dere rokke fra det håp som evangeliet gir. Det skillet som var mellom Gud og mennesker, det har nå Gud selv ordnet opp i. Det skjedde ikke ved at Gud plutselig begynte å forandre seg så han kunne se mellom fingrene med synda. Nei, det gikk ikke, for Gud han er en hellig Gud. Nei, det skjedde ved at Guds straff ble lagt på hans egen sønn. Og Gud han kunne ikke spare sin sønn. Som en lynavleder for Guds vrede og straff over synda, så hang Jesus på korset. Og forsoningen, den ble nå fullkommen gjennom Jesus sitt blod. Derfor så kunne Jesus også si de tre ordene på korset, det er fullført. Og Jesus han kunne si til denne kvinna som vi leste om i Lukas, din tro har frelst deg. Gå bort i fred. Ordet for frelse som brukes i denne teksten, det betyr å bli gjort heil. Og det var ikke bare det at kvinna fikk en legemlig helbredelse, men hun fikk også del i frelsen. Og Jesus sa gå bort i fred. Et frelsende møte med Jesus, det fører deg inn i et fredsforhold med Gud. Og Jesus sitt blod på korset, det ble nok til at det ble fred mellom Gud og hvert menneske som er en synder. Og som nå da i tru tar imot denne frelsen. Så kjære lytter, treng deg på Jesus med alle dine byrder. Men først og fremst kom til Jesus, han som er den eneste frelseren, ifra synda og dommen og døden. Den som gjør det, blir forlikt med Gud, og fra å være en synder som fortjener Guds straff, så blir du nå på grunn av Jesu blod stilt fram som hellig, ulastelig og ustraffelig for Guds ansikt. For en forskjell. Men denne tilstanden kan du bare oppnå gjennom trua på Jesus. Derfor så formanes vi i det vi leste, bli ved i trua, grunnfesta og faste, og ikke la dere rokke ifra det håp som evangeliet gir. Amen. Kjære gode Gud, vi takker deg for at du sendte oss din egen sønn til frelse for alle mennesker. Takk for at mens vi ennå var i vår ondskap og synd, så gikk du, Jesus, i mitt sted og tok alle mine byrder og synder. Du led en smertefull død på grunn av meg. Takk for at ditt blod som du villig ga for meg, kan fullkommen frelse meg og gjøre meg ren, hellig og rettferdig. Kjære gode Gud, hjelp den som nå lytter til denne andakten og få frimodighet til å trenge seg inn på Jesus. Takk for at vi skal få komme med alle våre byrder, som sykdom, smerte, tvil, og ikke minst denne største byrden vår, synda som vi har gjort. Takk for at ikke du bare hører bønna vår, men du kan også fullkommen frelse. Vi takker i Jesu navn. Amen. Takk for at du fulgte oss i denne andakten, og må Gud velsigne deg.
mest av alt som min Jesus kan gi, var det budskap han brakte min sjel. At alt er fullbrakt, alt har Jesus betalt, for Golgata skjuler det alt. Golgata skjuler det alt, misgjerninger, synder og skam. Alt er meg forlatt, alt har Jesus betalt, for Golgata skjuler det alt. De merker fra Golgata kors som han bar taler fred og forløsning for meg. Jeg kjenner min synd og er bøyet i skam, men Golgata skjuler det alt. Golgata skjuler det alt, misgjerninger, synder og skam. Alt er meg forlatt, alt har Jesus betalt, for Golgata skjuler det alt. Å, herlige sannhet, min sjel har han lyst, jeg hviler hos ham og har trøst. Han leder min gang, og han er min sang, for Golgata skjuler det alt. Golgata skjuler det alt, misgjerninger.